Gratulerer med vel overstått ritt. Tusen, tusen takk. Hvordan var det å sykle i retroutstyr? Nei, jeg må jo innrømme at verden har gått videre på 30 år, altså dette her er jo, sykkelen er nesten 30 år gammel, og så det er jo, ja, for vi som sykler mye, så har det noe med geometri som vi ser, så rammer jeg liksom litt annerledes, så var, ja, det er godt verden går videre, så, men det var utrolig gøy å sykle på, det var det. Hm. Hvordan var turen over fjellet? Nei, det var helt fantastisk, jeg tror jeg aldri har vært på Birken med sånne forhold, så det var helt magisk over i dag, så det er knallfør over, og akkurat passet temperatur og god stemning, så det var veldig, veldig gøy. Møtte du på noen utfordringer underveis? Nei, jeg gjorde vel egentlig det. Sykkelen har fungert bra, kroppen har fungert bra, så det har vært, alt har bare gått som en drøm. Beskriv turen med tre ord. Ja, helt rå tur, ja. Men stiller du til start neste år? Jeg kommer til å være med på Birken helt til jeg ligger i graven.